Vi venter både på Brann og Rosenborg. Kanskje får vi se om Nicky Bille Nilsen på Lerkendal på i helga mot Brann. Vår reporter i Orkanger har snakket med en Rosenborg-supporter om hva de tenker om Nicky Bille Nilsen-saken. Tatiana, utifra det vi kan se står på lappen din her, så har du et klart budskap. Ja. Fortell litt om det. Ja, jeg synes han ikke blir behandlet veldig urettferdig. For det er jo videobevis for at det var politiet som handlet feil her. Ja, han sparket i et sykkelstativ, men jeg får noe sparke i tingene når jeg blir irritert. Så det er jo ikke noe grunn til å pågripe noe banken og sprayenfull med pepperspray og kvern. Hva synes du om behandlingen Nicky Bille Nilsen har fått fra Rosenborgs side? Han har jo ikke fått trent de siste dagene og var utelatt av troppen i dag. Jeg skjønner at siden de ikke hadde fått inn nok informasjon, så skjønner jeg at de ikke ville ha han til Bodø. Men jeg synes han skulle ha fått spilt i dag. Det må ha vært tortur nok for han, og så har ikke fått vært med til Bodø og gjøre det han elsker å gjøre. Han elsker jo å spille fotball. Det må ha tortur nok og ikke fått vært med der, og har tortur nok om å stå på sidelinja og se på at andre han gjør det han elsker å gjøre. Jeg synes Rosenborg skal er litt mer inkluderende og litt mer menneskelig, og husk på at spillerne ikke, at de er mennesker dem også, at de ikke er bare noen gamle leker man kan hive når man blir lei av dem. Tusen takk. Kan du bare si hva du heter? Ja. Det var rene ord for penger her. Det var Tatiana. Tatiana? Ja, det var mye fint som hun sa der, Rosenborg-supporteren, og det var tydelig at hun var opplyst på hva som hadde skjedd der, ikke? Så har vi et godt poeng der med at Rosenborg må tenke litt på mennesken, ikke Bille og alt det der. Så nei, det var mye fornuftig der. Snakk om tortur her. Åpenbart ille for Nicky Bille Nilsen å sitte og følge med på alt det som skjer her, og alle meldinger og alt som kommer inn. Men vi vet ikke hva som har skjedd, noe som helst. Det er klart at noe har skjedd, og han har fått gult kort før Arne. Jeg tror vi får se han mot Brann. Altså, jeg håper det. Jeg håper det igjen, får tilbake og begynne å spille og være seg selv igjen. Det er klart at han er den som har det verst. Så han tror liksom at det der er en belastning for Rosenborg og spillene der. Det er han som har det verst. Det er tungt for han å gå ned på kiosken nå og kjøpe seg en brus. Det er... Ja, det gjør han ikke, for å si det sånn. Nei, men det er sånn, det er klart at han skammer seg. Mm. Og så får vi håpe at det ikke har skjedd det som har skjedd. For håper det at Rosenborg får en god versjon fra Danmark, og så sier det at okay, nå er vi ferdig med dette her, men med neste anledning. Så det er kinky, sånn, ja, det er det. Ledelsemessig for Rosenborg som klubb, så dette er kinky, for de sier ja, men han må jo få en sjans. Han har fått en sjans, han. Og dette her er andre sjansen han skal få. Og det er så stor at får du to gule, så... Ja, jo, men... Det er litt fotball, men jeg er helt enig at man lever jo i en verden hvor vi har alt for sånn her... Pam, spark den. Litt for tidlig og litt for raskt med alle. Uansett om det er i politikken eller det her. Forhåpentligvis så lærer han dette her. Men han lærer litt senere enn andre på akkurat de tingene der, da. Og så får Rosenborg si da, hvis det er alkohol som er grunnen til dette her, da, så får jeg si det at du har alkoholforbud. I alle settinger hvor du er i regi av Rosenborg, og alle settinger du er der, så er det alkoholforbud for deg, så unngår du det, hvis det er det som er greien. Men Ser for påskefri, liksom, hva skal du... Ja, det er jo greit nok, det er jo ulike regler på en sette der. Men det er en kinkig situasjon her som i... For jeg er ikke sikker på hva som skjedde. Har han sparket da inn i et sykkelstativ, blitt hentet av en litt en patrulje som kjeder seg litt på jobb med kanskje litt unge andreårs seniorer som kommer inn i Svarte Marian der og skal breie altså litt. Her ser vi Nicky Bille Nilsen. Kanskje bedugget litt forskjellig. Det er så mye da. Men klart, de har satt seg litt selv i denne situasjonen med at Dyrhaug da sa det at og svarte ja på det enkle spørsmålet. En gang til så er det ut. Og han har jo vært på mest sannsynlig drukket noen pils her, og så har han gjort noe, så har han blitt tauet. Og det er forferdelig kjedelig, og forferdelig spesielt for Nicky Bille da, som føler seg urettferdig behandlet selvfølgelig da. Jeg synes synd på han, for det er ikke noen situasjon noen ønsker å være i. Og i forhold til å underbygge det som han sier, eller å bekrefte det han sier, København, det er vesentlig tøffere enn Oslo.
Jag har inte jag inte tänkt på det och i förhåll till kort lunte från politiet och den biten där. Jag kan tänka det har vi då till Trondheim så är det annorlunda förhållande.